vamos juntos por nuestro desarrollo. Tenemos esperanza en nuestra comunidad. Bolivia será grande. I 30 år har Misjonsalliansen arbeidet i Bolivia. Landsbyen San Pedro, som ligger med foten av fjellet Illampu i kommunen Sorata, et prosjekteksempel. Og her hadde innbyggerne dårlig erfaring med bistandsarbeid. Arbeidet for å få vanningsanlegg startet før Misjonsalliansen kom. Skuffelsen var stor da hjelpen forsvant og prosjektet ble lagt på is. Para este trabajo hemos organizado tres comunidades. Estas comunidades como San Pedro, como Poquerani y Corini. Entonces, entrando a un acuerdo, este trabajo se ha empezado. Los que tienen la voluntad de trabajar, por mala suerte que nos ha resultado mal, y de esa manera y, algunos también se han salido porque era muy difícil para hacer llegar, para mantener el canal de riego. Los que estaban trabajando anterior, algunos se salían y algunos participaban porque ya no creían que va a llegar el agua. Porque como estábamos perdiendo 3 años, entonces algunos no creían. Y este trabajo ha sido muy sacrificado porque este trabajo no es así nomás. Tenemos como 3 túneles y algunos son algunos lugares son puentes. Puente que hemos hecho y algunos se han accidentado, todo, entonces era un trabajo realmente muy sacrificado. Misjonsalliansen har arbeidet med misjons- og utviklingsarbeid i Bolivia i 30 år. Organisasjonen arbeider i La Paz fylke og baserer seg på diakoniens verdier, og fremmer verdighet og håp i underprivilegerte grupper. Den 18. juni 1979 startet arbeid i Bolivia. Det har skjedd mye disse 30 årene. På grunn av naturkatastrofer og den økonomiske krisen på 80-tallet ble prosjektet lokalisert til byen La Paz og El Alto og på landsbygder utenfor disse byene. I starten ble mange prosjekt igangsatt og gjennomført med liten deltakelse fra målgrupper. Men fra midten av 90-tallet ble strategien endret. Kommunen er den viktigste samarbeidspartneren, og prosjektet blir nå gjennomført sammen med lokalbefolkningen. Tillit til lokalbefolkningen er fundamentet i arbeidet for å fremme utvikling. I 1997 ble Misjonsalliansen i Bolivia en selvstendig nasjonal organisasjon. Mikrokreditarbeidet startet opp i 1991. I 1997 ble dette arbeidet en egen organisasjon, Diakonia Frif. I dag har Diakonia Frif over 45 000 kunder og låner ut 175 millioner kroner. Arbeidet i dag er organisert i 3 integrerte utviklingsprosjekt og 3 spesialprosjekt. Prosjektet Bel Alto startet opp i 1991. Denne byen har på få tiår vokst til en millionby, og de sosiale utfordringene er store. Fattigdommen berører 70% av de som bor i byen. I år er dette arbeidet inne i en stor endring. Tilflyttingen til byen er stor, og flere nye distrikt skal nås. Dermed er utfordringsplanen i andre områder i gang. På El Alto er arbeidet konsentrert rundt skole, helse, mikrobedrifter og kirkesamarbeid. Prosjektet i Caranavi og Teoponte startet opp i 1994. Området ligger i regionen Lungas og er et av de mest produktive områdene i La Paz fylke. I dette området har 5000 familier fått bedre helse og skoletilbud. I tillegg arbeides det med drikkevann, vanningsanlegg og kirkesamarbeid. Jordbruksprosjektet som er viktig i dette området er å dyrke frukt og produsere kaffe.
Landsbyen San Pedro har en gjennomsnittstemperatur på 18 grader. Det gir mulighet til å dyrke mangfoldig, med hjelp av vanningsanlegg. Hemos mejorado bastante. Lo que antes ni siquiera unos tres sacañas llevábamos, por decir, maíz nomás producía trigo más al año una sola vez. Pero actualmente al año ya estamos sacando tres veces el producto, ¿no? I 2000 startet Misjonsalliansen opp arbeid i Cumbaya. Dette prosjektet er nå utvidet til kommunene Sorata og Quillabaya. Over 12 000 mennesker bor i disse kommunene, og arbeidet omfatter utdanning, helse, drikkevann, vanningsanlegg, jordbruk og blomsterproduksjon og styrking av de lokale kirkene. Misjonsalliansen har også tre spesialprosjekt. I 1999 ble Diakoniinstituttet opprettet. I dag heter prosjektet Utviklingsinstituttet. Instituttet gir utdannelse og jobber spesielt for å fremme utvikling i kommuner og lokalsamfunn. Fotballkrysset grenser startet opp i 2002. Målet er å støtte idretten slik at barn og ungdom kan finne et fristed fra vanskelig hverdag. Prosjektet bygger baner, styrker kommunens fotballskoler og gir både spillere og ledere kurs innen verdier og holdninger. I 2008 utvider prosjektet arbeidet og har nå skoler både på El Alto, i Caranavi og i Sorata. Antall HIV-smittede i Bolivia øker, og i 2002 startet Misjonsalliansen opp HIV-AIDS-prosjekt. Prosjektets fokus er å spre informasjon om HIV og AIDS. I tillegg jobber de sammen med grupper av smittede for å fremme samhold og hjelpe dem til større åpenhet i forhold til smitten. Det har også blitt bygget et HIV-laboratorium på El Alto. Misjonsalliansen har et svært omfattende arbeid i Bolivia. I 2008 var budsjettet på over 20 millioner kroner. I 2005 startet Misjonsalliansen sammen med innbyggerne i San Pedro på arbeidet med å gjøre det påbegynte vanningsanlegget ferdig. Det stod ferdig 28. juni 2006. Todos los jóvenes generalmente se han ido a las minas, han migrado a la ciudad y a otros lugares, porque aquí no había fuente de trabajo, ¿no? Antes de que existiese el sistema de riego, bueno, no había oportunidades de vivir aquí porque las tierras eran áridas, secas y pues no había qué trabajo realizar. Entonces, consecuentemente, estaban obligados a migrar hacia otros centros de trabajo, de producción. Y bueno, dado de que se inicia este trabajo de riego, más bien ha cambiado la figura, ¿no? Algunas familias están retornando, por decir, porque el riego les ha dado ya la oportunidad de trabajar la tierra, de producir. Entonces, es lo positivo que ha traído la misión Alianza Noruega. Trabajamos juntos por nuestro desarrollo. Tenemos esperanza en nuestra comunidad. Bolivia será grande si vamos a trabajar, porque Jesucristo nos enseñó a servir. Si somos capaces de amar al prójimo, podremos juntos crecer.